Jeg og Jakob har nå vært i Meloneras, i Gran Canaria, eller Kanarøyene, eller hva? Vi har vært her i 2 dager nå. Yes, sir. Eller en hel dag, da. Ja. Med denne her, kjør to. Her er hotellet vårt. Det er helt sykt fint. Jeg kan vise dere noen klipp av det her. Nå har vi tenkt å gå en tur langs stranda, bort til sanddynene. Nei, så vi håper på at vi kommer frem til sanddynene. Det tar 40 minutter å gå, tror jeg. Og vi håper at det rekker solnedgangen. Oi, det er store bølger! Ok, oi, se solnedgangen da. Ja, vi rekker jo ikke den. Vi rekker jo ikke den. Det sto at den skulle være nede. Hvor er sola? Sola er jo faen meg nede. Nei, hvor er den? Nei, den er der. Den er bare skyene der. Det er litt overskyet som dere ser, så jeg håper at det løsner litt opp. Her er i hvert fall fyrtårnet. Veldig, herregud, se så store bølger. Så sykt gøy, jeg elsker bølger. Når jeg ikke er der selv. Bare se på. Nå har vi i hvert fall fått 2 morgener, og frokosten er helt vill. Jeg kan kanskje filme den i morgen. Herregud, så sykt fint. Førstemann opp. Ja, opp dit liksom. Da jeg har litt hår å drive med her. Her, ferdig, gå. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt. Vi går opp den der, den er ganske bratt. Maria ville gå opp her, men det går jo bare meg rett oppover. Det går da å falle ned. Jeg går fiskebær her. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. Vi er den indiske. Indiske? Vi gikk på... Vi gikk forbi den indiske restauranten. For noen dager siden, første dagen vi kom hit, og det lukta så godt. Så vi skal ta dere med på det. Så følg med, for vi skal på indisk restaurant. Å, herregud, så godt. Da er jeg sulten, ass. Da er jeg jævlig sulten. Sånn her er det. Det er egentlig ganske stort. Du holdt på å gå rett til det. Gjorde jeg? Ja. Nå har jeg tenkt å spise frokost. Jeg tenkte å vise dere hva de har her. De har rekker og rekker og rekker. Henter den til meg, må du tro. Er det til meg? Ja. Stort rekker. De har så mye godt her. Gourmet-frokost. Ja. Her da. Det er laget spesielt til meg. Så nå tenkte vi å gå til et senter som er en time unna, så vi får en liten gåtur. Da har vi shoppet litt. Skal vi sette på? Jeg har sett meg en jakke. Boblejakke. Boblejakke når vi først er i Granca. Det er 25 grader. Og ullgenser! Går det bra lys? Jeg ble blendet. Og en ullgenser! Jeg skal kjøpe meg vinterklær, men det er jo egentlig perfekt da. Ja, det er jo vinter hjemme. Ja. Så, vi har denne genseren her. Kjøpte jeg fra Pull&Bear. Kjøpte også en jakke, som jeg sa. And I'm gonna try it on for you guys. Kjøpte den her. Det er en sånn anorak. Typ greie. Rett. Fremad, mors! På stedet hvil.
Tullkonferanse eller Milla? Jeg vet ikke. Og jeg kjøpte to tørster. Ja. De var veldig fine. Det er det eneste dritt med sånne anorakk. Nei. Da har vi kommet oss på kjøttrestauranten. Skal bestille. Hva tenker du å bestille? Litt usikker. Jeg står mellom en entrecôte med smør og ribeye. Det blir roasted pork ribs. Tror jeg altså. Jeg gleder meg. Det ble spares på meg. Og ribeye på Jakob. Taste test. Godt? Mm. Var det? Mm. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal spise der uten å søle, da. Jeg er jo på meg. Ja, vet du. Oi, det var jævlig god. Kan du smake? Her. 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 Look at this juicy. Oi, den så ikke juicy. Her da. Nå skal jeg og Jakob bare sette oss ned ved bassenget og sol og slite og bade. Vi har vært og trent. Og vi har spist frokost. And here's the banana busk. Den er ganske kul da. De er ikke modne, for å si det sånn. De der er sånn du kunne spist. Nei, jo. Sykt å si. Da har det egentlig bare vært overskyet og vind. Jeg egentlig synes det har vært litt kaldt. Men nå er det snart på tide å komme seg på hotellrommet og skifte til paddle. Jeg gleder meg. Jeg har aldri prøvd paddle før. Har du prøvd paddle? Du har prøvd det en gang. Ja, så jeg gleder meg skikkelig til å prøve paddle. Jeg er litt spennende på hvordan det er der ute, så... Da har vi i hvert fall kommet oss på paddlebanen. Dobbel bane? Ja, det blir faen meg spennende. Ja, skal vi løpe? Gøy! Kjøpte man nettopp ny leppstift, og nå er vi på et eller annet sånn spillgreie. Kanskje vi drar hit i kveld. Nå er det faktisk sol ut også, og det var meldt overskyet i hele dag, så vi har bestilt spa om en time. Spa og massasje. Jeg håper virkelig at jeg kan ta dere med inn dit og ta med kamera og vise dere. Oi, se på det her, Jakob! Jakob, det her er noe for deg! Hæ? Når den er rød, så skal du ikke treffe den. Hvis den er grønn, så skal du treffe den. Han tror han er sånn proffbokser eller noe. Det er sånn hver mulighet han får. Lydeffektene må jo også til, da. Man må faktisk det i... Når man puster ut, så slår. Går det opp? Ja. I et slag så skal man puste ut, er det det vi frem til. Det har vært overskyet i 3-2 dager nå. Nå er det faktisk sol. Og været her er liksom sånn, det er 25 grader, det er norsk sommer, det er 4 UV. Det er bare 4 UV, 2 timer om dagen, og så er resten 3, 2 og 1 UV. Så det er ikke sånn at vi har blitt så sykt tæne her. Ikke en dritt faktisk. Skal vi gå inn på kasino, eller? Ok, så i dag tidlig på frokosten, i omeletten, så tok jeg liksom den første biten. Og så var det drithardt, jeg trodde jeg knakket han da, for det var sånn knekke... Det var sånn knekkelyd liksom. Og så tar jeg den ut, så var det en plastikkbit.
Du trodde først det var bein? Jeg trodde først det var bein, fordi det var en skinke. Skinke inni omeletten. Og jeg trodde sær jeg knakket han. Jeg trodde faktisk, ja, anyways. Så sa jeg fra, og nå har vi fått... Nå har vi fått champagne og frukt. Treatment, ja. Synd ikke vi drikker champagne, så kanskje... Vi håper, og målet vårt er å si at vi ikke drikker champagne, og håper vi kan få gratis buffet middag her på hotellet. Ja. Fordi det koster sånn 1000 spenn for middag her. Åja, adios. Adios. Og så står det her, please do not hesitate to contact our guest relations department for any wish. For any wish. Help or suggestion you might have. Okay, so our wish is a free dinner. Oh. Hello, my girlfriend is pretty upset right now. She find a plastic. Håper de tar telefonen da. Hi, is this 2 minutes, bye. Da blir det buffet på oss i dag. Det beste var med det var at vi ikke hadde planlagt hvilken restaurant vi hadde tenkt å spise på i dag. Dette blir gøy, Jakob. Stå her er svær, ass. Det var helt sykt hvor svær den er. Jeg kan stå her. Det er is på veggene. Er det? Ja. Kom igjen. Gå og stå under da! Stå under. Er det noe der? Nei. Vi ser jo over deg. Den renner jo. Gå igjen da. Det var det pyset. Å, jeg kan. Klar? Åja. Oh, er det fint? Ta dusjen da. Det tør ikke jeg. Nå er vi inne i lavadom. Ja, men jeg falt jo da. Det er bare at man skal puste. Puste. Jeg puste. Ja, gå. Det er så fint her. Ja.